God kveld alle sammen, og velkommen til ny video. Det er cirka en måned siden jeg var ute og fisket. Nesten hele julemåneden. Måtte ta en liten pause og reise bort og lade batterier. Men jeg må si at etter 2 dager uten å fiske, bare være på stranden og chille og ikke gjøre noen ting, så begynte jeg å kjenne savnen etter fluefisking. Nå er vi endelig kommet tilbake og kom til våre favorittplasser, og det er egentlig Gjærstranda. På første plassen er den vanlige stranda, hvor vi har på en måte fått masse fisk, og en del smått, en del stort. Klokken er cirka 8:30, vært der i en kvarter. Sett sjøørret hoppe, men ganske langt ute. Og så har jeg sett små vak her og der. Så som vanlig så bruker vi ikke så lang tid på den første plassen. Er det ikke noen fisk, så kommer vi videre. Siden det er nesten borte mot perfekte forhold. Og nesten ingen vind, så kjører vi klasse 6, intermediate, med ekstra lang fortom. 0,20 er det i spissen, og så er det mitt favorittflue, det er fluoriserende reke. Vi starter med det, så får vi se hvordan det blir. Nå har jeg tatt et par kast. Ser små fisk i overflaten. Men jeg vet ikke om det er fordi store fisk jager de, eller fordi de plukker et eller annet på overflaten. Jeg har fremdeles ikke sett en stor sjøørret, utenom den ene som var litt lagt vekke fra meg. Jeg har selvfølgelig fisket av grunner. Beveger meg rolig, så ikke jeg lager for mye bølger og lyd. Der var det. Ser dere? Der borte er det en hopper opp en hetland som jager, tror jeg. Jeg vil kaste der borte og se om det skjer et eller annet. Kanskje vi må skifte flue. Så er det slutt da. Typisk min flaks. Så store fluer, og så store fisk. Det er jo helt utrolig. Nå flytter vi oss. Det var bare små fisk som viste seg i overflaten. Så ingenting stort. Utenom den ene sjøørreten langt unna. Så viste det seg ikke noe mer. Solen er på vei ned, så da flytter vi oss til Nystrand. Heldigvis er det ikke så langt å kjøre, så får vi se. Så kommer vi til å avslutte på den stranden der også, fordi den er en av mine favoritter. Og hvis ikke vi får noe fisk der, det er ikke jeg. Ses på neste plass. Da har vi kommet på plass nummer 2. Litt bedre forhold. Litt mer bølger. Ikke så lyst i vannet. Sola på vei ned. Jeg har en kompis i båten. Eller ikke min kompis, men det er en annen som står i båten og fisker. Mye fisk som hopper der ute med han. Ingenting her inne ennå. Men selv om ingen fisk som viser seg her inne, betyr ikke at fisken ikke er her. La oss sette i gang.
Så langt så har jeg sett fisk. Både hoppa og vaka. Det går ikke 1 minutt uten at de viser seg. Men ingen app, ingen følger det. Ingenting. Dessverre. Skiftet fluer fra min reka til vaskebjørn. Vaskebjørn har jo funket her ganske greit. Men første 5 kast, ingenting. Så får vi se. Begynner å bli mørkere og mørkere. Jeg vet ikke om dere merker på kamera. Håper på at fisken kommer litt nærmere inn. Så får vi se. Vi holder oss her helt til det blir mørkt. Og så bytter vi plassen etterpå. Bytter plass, sier jeg. Så er vi ferdig. Jep. Da ble jeg blaut. Men sånn er livet. Der har vi han. Der har vi han. Kjente på den at jeg tror han var klar, men det var han ikke. Nå kommer han. Ja. Rolig. Skal få lov. Så svømmer vi videre. Bare vent litt. Der gikk han. Ja, det ble en fisk. Det ble en kjapp utslipping. Det var veldig glatt, så bare rett ut av fingrene mine. Etter det skal det 2 bølger, hvor, ja, kan vi si, de vasker meg helt. Jeg er blaut inn i vadebuksa uten å dette ut i sjøen. Så det er kjekt. Men vi gir oss ikke for det om. Fortsetter videre, så får vi håpe det blir mer fisk. Fant ut at kun raske inntrekkvinker, der ble det fisk. Ser dere de ringene der? Kom den til. De er overalt nå. Det var fisk på. Der var han på. Ja, det er min fisk, vet du. En gang var litt større da.
lir. Fant ut at vaskeinntrykk funker. Det ble en lir. I tillegg til skjøret. Så får vi se. Håper det blir flere. For det viser seg overalt. Håper dere ser denne her solnedgangen, fordi jeg får ikke filme det med telefonen. Telefonen er godt pakket inn i kroppen min, men jeg håper ikke den er blitt bløte med alle de store bølgene som kom til. Sjøen ser ganske rolig ut, men plutselig ut av ingenting så kommer det store bølger som bare vasker deg helt. Men liksom bare være her, høre lyden av bølgene. Og den solnedgangen der, det er terapi. Ser ut som vi har fått en liten en. En bitte liten ørret. Ok. Ja, en bitte liten. Aktive Arnold. Hvis jeg kan svømme videre. Har vi en til. Det er ganske mørkt, jeg vet ikke om dere ser det. Men ser ut som det er grei størrelse på den. Ikke akkurat liten sånn som den siste. Ja. Så må vi se om vi klarer å håndtere det litt bedre enn de andre fiskene. Der. Kom an. Oi. Han har spist hele flua. Perfekt kroke. Faktisk. Sånn. Så må jeg avslutte med denne her. Der stakk han. Så må jeg avslutte med denne her. Det begynner å bli skikkelig mørkt. Jeg er blaut og kald. Sier takk for meg. Ses med neste film. Skittfiske, folkens. Jeg vet at jeg sa at den der var siste, men jeg måtte ta et par kast her. Og ser ut som det lønte seg. Denne her er den beste så langt i dag. Fin størrelse på den. Fin.
Det er ganske mørkt, så jeg ser ikke hvor stor han er, men sånn som han kjemper, så ser det ut som han er ganske decent size. Sjekk at han er klar for å komme inn. Ser kanskje sånn ut. Ja, hodet oppe. Yes! Der har vi han. Den tror jeg blir med meg hjem. Ja, han gjør det. Den er over mål. Så den skal bli med meg hjem. Jeg har sluppet ganske mange i dag, så. Yes, målte den. 39 centimeter. Så den er over mål. Ikke den største jeg har hatt, men den dagens største. Som dere ser, så var han veldig, veldig sulten. Jeg skulle egentlig avslutte, men med den siste fisken, den lille siste fisken som dere så, men måtte flytte meg og ta et par kast til, sånn som det pleier vanligvis å være. På første kast så fikk jeg en liten, den var faktisk den minste, og så tok jeg 3 kast til, og så kom den på 39 sand. Ganske fine fisk. Kjeften var full av, ja, masse reker og forskjellig mat. Jeg skal legge opp en bilde så dere ser. Fin kondisjon. Så tenkte jeg, den må med meg hjem. Det er lenge siden jeg har tatt med meg fisk hjem, så. Og i dag har vi sluppet ganske mange fra før av. Dagen i dag, førsteplassen leverte ingenting. Andreplassen, det ble det en del fisk. Det ble først en fisk som jeg føblet og mistet det ut. Jeg tror han var rundt 35-32 sand. De andre var vesentlig mindre. Selvfølgelig kom det en lir også. Og så avslutter vi dagen med en skikkelig fin ørret. Kjøttet var helt rød, altså helt rødt og fin. Jeg skal ta bilder av det også, og så legger det etter filmen. Ellers synes jeg det var ganske bra første dag etter ferien. Så får vi håpe det fortsetter på denne måten her. Frem til da sier jeg igjen, skyt fiske, og ses med i neste film. Ha det!